God kveld. TV Vests nyhetssending har disse oppslagene i dag. Rogaland vil vise igjen i TV 2, det sier Dan Børge Akerø, som mener fylket ligger helt i teten når det gjelder å levere stoff til den nye TV-kanalen. Utviklingen i arbeidsledighetstallene peker i riktig retning, og utover våren så er utsiktene lyse, mener arbeidsformidlingen. Keeperspillet kan bli helt avgjørende i søndagens kamp mellom SIF og Viking. Vi får en liten forsmak på keeperduellen i studio her i kveld, og et av spørsmålene som stilles er om Espen Karlsen begynner å bli moden for pensjonering. Løgnasbyen Stavanger skal bli sentrum for den store norske humorfestivalen neste år. Og det blir superlørdag flere steder enn i Ullensvang denne helgen. Det blir også superlørdag i Stavanger, i alle fall om kveldens studiogjest får det som han vil. Men vi skal først til TV 2. I dag møtte Dan Børge Akerø produksjonsselskaper og politikere i Stavanger for å drøfte Rogalands posisjon i forhold til den nye TV-kanalen. Dan Børge Akerø ville ikke dele ut programkontrakter i dag, men TV 2s programdirektør ga viktige signaler om fylkets medieposisjon i forhold til konkurrentene. Rogaland ligger fremst ved at man har klart å samle folk som kan profilere Rogaland på denne TV 2-området. Og det er jo ingen andre som har gjort. Hva vi kan bidra med? Programmer, nyheter, aktualiteter. Være med å bidra til at folk ellers i landet skjønner hva som foregår i Rogaland, med betydning for den totale økonomien og næringslivet og landet som helhet, men også hvordan man rett og slett har det i Rogaland. Hva fikk du ut av møtet i dag, Halvard Wien? Det er gode signaler om at TV 2 først og fremst vil som nasjonal kanal samarbeide og faktisk talt bruke regionene som byggesteiner i sitt prosjekt. Tror du Rogaland fylke vil gå inn for forslaget fra Dan Børge Akerø nå om å legge en direkte link opp til Bergen? Ja, så vidt jeg forstår, uten å ha detaljkunnskap til det, så er det jo en fiberoptisk forbindelse i dag. Og denne fiberoptiske forbindelsen har jeg fått forståelsen av er relativt ubenyttet. Så at det er små endringer og tilpassninger som skal til for at dette skal fungere. I dag møtte du altså produksjonsmiljø og politikere her i Rogaland. Var det her bare et vanlig møte for deg, eller var det noe nytt ved det? Nei, det er ikke et vanlig møte. Altså, jeg har veldig mange møter, og vi jobber veldig hardt. Vi har en stor oppgave for oss, som vi er veldig innstilt på å løse. Men dette møtet her er jo det første i sitt slag. Altså, det er det første fylket som har samlet en del krefter som kultursjefer og mediefolk og produksjonsselskapene og mediasenteret TV Vest og sånt, at de har gått sammen for å prøve å si hva kan vi gjøre overfor TV 2, uavhengig av hvordan lokal-TV-situasjonen er. Vil fylket bidra for at produksjonsmiljøene i Rogaland skal kunne levere stoff til TV 2? Så vidt jeg kjenner til, så trengs det visse ting for at vi skal kunne komme enda mer på banen. Jeg synes Akerø var spesielt opptatt av Rogaland, lå i forkant på mange måter når det gjaldt TV utstyr og ikke minst kompetanse, og sånn sett så bør vi arbeide for at vi er i den fronten, og jeg vil tro at vi fra fylkets side også må stå på for å få dette til. Kan vi klare oss å gjøre Dan Børge tilfreds? Det er ikke noe problem. Nå blir det i alle fall noen lokale nyhetsmeldinger som neppe vil få plass i TV 2. Ombyggingen av kinoen og biblioteket i Sandnes blir dyrere enn forutsatt. Rådmann Erik Kjemsland foreslår derfor at kostnadsrammen økes med 20%, opp til 13,7 millioner kroner.